Er du fornøyd? Nei, jeg er helt jævlig. Hva er så gærent da? Bare klaging. Det er bare fint. Ja. Det er suspension technique. Very good in English. Antoni Karoli. Antoni Karoli, come over the jump and lift Ha! Det er sokken. Ja, det var godt. Har du hjemtrent på bakken, eller? Det går med 99% alkohol. Rett og slett Il tempo. Rett og slett en modell fra Flåklypa. Her har han bare 2 hør. Jan må 250 Flåklypa i dissen.